And Scandic Hotel Asker, Norway. In 2008, 10987758. Har ikke vi andre? Jo, vi er andre. Ja. Hvis du har takket sånn i navlen. Han er litt ekte, altså. Besteforeldrene hans, de er søsken. Søskenbarn. Altså, han er foreldrene er Det må vi sjekke ut her. Vi skal opp i tredje. Ja, det er dritbra. 13% untouched kilograms. Inspected by Norse Price Control and maintained by Kone. That's it.